Så det jeg trenger nå da, det jo en sånn liten ful eller en figur som animert, som kan være hovedpersonen i spillet. Det vi trenger da, det animerte bilder. Så hvis du søker på engelsk da, animated, PNG, Bird, Flappy. Flappy. Så ser du at vi får opp noen bilder her. Jeg skal gå bak her og trykke på bilder. Så kan jeg lete igjennom de her og så se om jeg finner en fugl som... Og jeg brukte vel den fuglen. Så hvis vi går på besøk på den fuglen der, så kommer vi til et nettsted som heter opengameart.org. Og der finnes det en, de bildene her, de er gratis, du kan bruke dem. Og de kan lastes ned. Trenger ikke å logge inn. Hvis vi går litt til siden. Du kan trykke på den. Tar det litt av stund. Og det her er bildet da. Du klikker på den, så får du animasjonen. Så der har du fuglen som flaks. Hvis jeg trykker på den der Bluebird Sprite Sheet Zip her nede, så kan jeg laste filen ned til datamaskinen. Trykk på den. Ser du at den blir lastet ned. Og den filen kan jeg da pakke ut. Jeg må pakke den ut. Gå til vise mappe, og så kopiere den. Og da hadde jeg en mappe på skrivebordet som jeg la det her i. Og dit. Så der har vi Scratch Flappy Bird. Og så limer jeg det inn her. Og da ser du at det er zip-fil. Og den kan du pakke ut ved å høyreklikke og trykke på. Ja, på hos deg så vil det sikkert stå pakke ut alle eller noe sånt. Men hvis jeg trykker bare Extract to Bluebird Sprite Sheets her, et litt annet program, så ser du at det blir laget en ny mappe inni her. Når du åpner den mappa, så når du åpner den der mappa der, så inni Transparent PNG, så finner du alle bildene som trengs til animasjonen av den Flappy Bird der. Ser her. Og de bildene kan vi nu ta rett inn i Scratch og legge dem inn sånn at man får en animasjon av den Flappy Bird.